Det snur seg ikke bare om en gamla kona som svimer i haven kvann dag. Det snur seg om et djupt og intimt samband mellom menneska og naturna. Så det sier Heiðrik av Heygum om nødja stortfilmen Aldur, eitt portrett av 45 år gamle ommene Mariu av Heygum, som senaste halve øldena hever funnet salarøkt av vannet i Vestmanna. Havet. Hendan alfevnande fortsetten fyrir luivenon og odgenon. Ein vinor som gav og ein futjende som tok. Listamavren Heiðrik av Heygum kjenner best havet og jøknen ommesyna. 45 år gamle Mariu av Heygum som svimur kvønte året rundt av vannet i Vestmanna. Herfyr hei stortfilmeren Aldur, eitt portrett av Mariu av Heygum, framførslo og i Norrlanda husnon. Jeg gjør denne filmen til at mamma min, hun er så med alt det som jeg minnes. Og mamma min har en så ekstremt tro videre og respekt for haven, som jeg har ikke møtt en menneske som har et forhold til nækka på andre måter, utan det er et annet menneske. Søvan om ommena som svimur i havenon kvønda og i ødlom vekre ein søva om kærlega mellom menneska og naturuna. Ein søva om troskap og avhaldne. Og ikkje minst ein søva om at finna kvilo og i tøy einfalda, tøy opprunalia og tøy åspilta. Jeg halte samtidig ekstremt vekkort og et ting som en søva som jeg alltid kan røre mennesker nu, og lukka som det kan røre mennesker om 100 år eller om 400 år siden. Det handler ikke om å svimme og sånn, det handler om mennesker og naturen og hva det er som gjør omkring så tryggvann og gåan vi okkurst som ikke er mennesker, en kærleik søva faktisk. Kärleksform vill han och ha, ja. Det var det som fascinerade mig. Det är inte 48, det är inte 48 månader, men 48 år. Maria av Heygum hever svåme av sjånon reglulia og i 48 år. Og det var etter ein barnsbor og sjukralevo at havet gjørdest hennara daglige terapeuter. Jeg heter Maria. Som kallar meg Mia. Og småbøttene kallar meg Svimjomma. Sambars Heiðrik av Heygum stendur filmeren om ommena i havenon og i ansøkn til det moderne av menneska og til avvis rak i okkara samtøy. Kanskje nødgjør tøy, så leiter vi mer kanskje til en lakna hvis vi ikke har det godt, eller vi leiter etter tips i vikebløven om hvordan det skal avskra okkara gjerne og hvordan vi skal få det bedre. Men vi leiter aldri til det mest einfalt, som bare stendt utenfor okkara hår, til dømes havet. Og bara till dem ska en tur eller vad det är, alltså snäcka kan hjälpa och alltså bara det är helt enfaldigt tingene och det har alltid varit väldigt speciellt alltså jag vi om att hur naturen kan komma här på att vara en läkedom. Havet fyller nekv i føreskare list, og mengan uimyndar havet til vandamidla, til vittla og til som kravde mannaløyv. Men i hesson filmen lysingen av havenon vent av høtte. Han ikke var takka havenon fyr. Havet er ofta tidsi som at det er farligt og som du sier, tidsi nek mannaløyv og helst i førjen vid det ligger så tatt av og det bør man skal respektere havet og at det er, som du sier, det er farligt, men i hese filmen vil havet kanskje mer lyst som en viner kanskje, eller som en lekedom og kanskje mer et frisalting.
Heiðrikur visste fra byrjan at han ikke ville gjøre en sisøvlig film om omsorgene, om familjevirskifte og om livet i farnen tøyen. Han ville gjøre en global film om et evne som hverstje tenkt at tøy etla stegje. Det et internationellt evne. Det något som vi alla kunde naturen i rattlaste så vi vill det under omgänga att förna och kvar är kvön och kvar var familj vid kvön och ren omgänga sånt ting som är totalt ovidkommande för utlänning eller vad det är. Vill det bara fortälja sig sövna om havet och henne. Det som fascinerar mig.